Ok, det her varmer like mye som 100 klemmer fra dere. Tusen takk. Kjære landsmøte. Oi. Kjære landsmøte. For 2 måneder siden så fulgte jeg min eldste sønn til første skoledag. Og for meg så har skolestart alltid vært noe magisk. Jeg husker at da storesøstra mi kom hjem fra sin første skoledag, så ble jeg sånn supermisunnelig da hun viste frem lesebøkene sine og timeplanen. Og jeg husker også selv veldig godt at jeg var en av disse førsteklassingene som sto der med en ny sekk, med musefletter i håret og sommerfugler i magen. Så mange ganger i livet mitt så har den dagen her markert en viktig overgang. Enten til ungdomsskole, til videregående eller til studier. Eller da jeg plutselig sto der selv som lærer og skjønte at jeg, den voksne, var minst like spent som alle ungene. Men alle disse gangene som jeg har opplevd første skoledag, enten som elev, som lærer eller som politiker, det kunne ikke forberede meg på hvordan det var å stå der som mamma. Hvor mange følelser det faktisk satt i gang. Og da navnet til sønnen min ble ropt opp, og han skulle gå fram, så ble jeg en av disse mammaene som grin på første skoledag. Og jeg var jo stolt, og jeg var glad, men jeg var jo også bekymret, og jeg var nervøs. Han skulle inn i en helt ny klasse, en helt ny lærer. Hvordan skal det gå med han? Men noe av den nervøsiteten som jeg kjenner som mamma, det handler også om noe veldig mye større enn det. For nå kjenner jeg en ganske stor usikkerhet rundt hva slags verden de ungene her skal bli voksen i. Og alle vi som her, vi har blitt voksen i en verden som har blitt bedre år for år. Vi har levd gjennom framskritt, og vi skylder ungene våre det samme og vokser opp i en verden som blir bedre, år for år. Men akkurat nå så føles det ikke helt som vi klarer det. Når krigen raser i Europa, når vi har vært gjennom en pandemi, når alt blir dyrere og folk usikre på om de har råd til å forsørge familien som før. Når klimaendringene herjer med fattige land og den økonomiske usikkerheten bare blir større. Da blir jeg bekymret. Ungene, de skal slippe å bekymre seg for disse tingene. De skal bekymre seg for om de får venner i klassen, om læreren er snill, om lekser er like skummelt som det høres ut som, eller om de greier å klatre opp i det høyeste treet i skolegården. Men vi som er voksen, vi skal ta tak i situasjonen, og vi skal håndtere den. Vi skal ta tak i bekymringen. Vi som er politikere, det er vårt ansvar å gjøre verden bedre. Og det er det demokratiet handler om. Og det er det her demokratiet, ukrainerne kjemper for. Det å tro på at et bedre samfunn alltid er mulig. Og det er derfor vi velger våre representanter hvert fjerde år. Og det er derfor vi jobber hardt hver eneste dag for at neste generasjon skal få mer frihet og flere muligheter enn det vi har selv. Kjære landsmøte, vi skal ikke skuffe ungene våre. Vi skal ta Norge framover. Kjære landsmøte, det er demokratiets styrke at når ting endrer seg, så endrer vi politikken. Og derfor så har vi kommet oss gjennom krisetider før. Sånn som da vi etablerte FN etter 2. verdenskrig. Og NATO for å håndtere trusselen fra Sovjetunionen. Og for å fjerne faren for en ny storkrig i Europa, så ble kull- og stålunionen dannet. I dag kaller vi dette fredsprosjektet EU. Det var framtidsrettet. Rett etter at jeg hadde hatt min første skoledag, så falt Berlinmuren. Og etter det så fulgte Sovjetunionens fall. Europa ble kastet ut i et kaos som kunne ha gått forferdelig galt. Men det gikk bra. Med et gjenforent Tyskland, med nye allianser med gamle sovjetrepublikker, med utvidelsen av EU og NATO. Millioner av mennesker fikk mer frihet. Men det var ingenting av dette som kom av seg selv. Verden kunne ha tatt en helt annen retning. Vi fikk friheten fordi modige mennesker kjempet for det.
Og mens muren falt og Europa rakna og ble lappet sammen igjen, så gikk jeg på Hjølme barneskole og tenkte på helt andre ting. Og de seksåringene som sitter ved pulten sin akkurat nå, hva kommer de til å si når de blir voksen om de valgene som vi tar i dag? Hva er det de vil si at ble konsekvensene av de dramatiske hendelsene som slo innover oss på 2020-tallet? Vil de si at vi tok Europa framover? Eller vil de si at det her var tiåret der populistiske krefter og autoritære statsledere vant fram, at de rev ned de institusjonene som sikrer friheten? Nå er det vår generasjon som må ta de rette valgene, som må kjempe de riktige kampene. Vi skal sørge for at vi ikke bare kommer oss gjennom krisen, men at vi også tar samfunnet framover. Og den kampen er Venstre klar til å ta. Kjære landsmøte. På kvelden den 23. februar så kunne jeg gi ungene mine en klem. Jeg kunne si god natt. Og de var lykkelig uvitende om at verden var i ferd med å endre seg. At verden var i ferd med å bli farligere. Neste morgen så sto de opp, de spiste frokostblandingen sin, og så gikk de til barnehagen. Og i Oslo så sto alle bygningene sånn som de gjorde dagen før. Operaen ved vannet, posthuset strekte seg opp mot himmelen, og Stortinget trona over Karl Johan, akkurat som vanlig. Men jeg visste at i en annen hovedstad, 1600 kilometer fra oss, så satte mødre i bilene sine, med unger på alder med mine, i køer som strekte seg flere mil, for å komme seg ut av Kiev, vekk fra de russiske bombene som falt fra himmelen, mens pappaen måtte bli hjem for å kjempe. Det var ikke bare ukrainernes liv som ble snudd opp ned. Europa endret seg den natta. Dette var ikke en tid for lange utredninger eller tregt byråkrati. Dette var en tid for handlekraft. Og EU, NATO, Storbritannia og USA viste alle handlekraft. Demokratiene sto sammen. Vi donerte våpen til Ukraina, vi sendte penger, vi bidro med etterretning, og vi la et betydelig press på Vladimir Putin. På kort tid fikk vestlige politikere på plass tidenes strengeste sanksjoner mot Russland. Og så er det ingen hemmelighet at den noen gang har vært skuffet over regjeringen. Alt for lenge så dro de beinet etter seg. Ikke ville de trekke oljefondet ut av Russland, ikke ville de sende våpen, og måten de har håndtert skadde ukrainske soldater på er under enhver kritikk. Venstres landstyre derimot reagerte raskt, og landstyret vårt var de første til å vite at vi ville donere våpen. Det krever mot å gå foran. Det har dere vist, og det er jeg utrolig stolt av. Etter hvert så kom regjeringen til samme konklusjon og gjorde sånn som våre allierte. Og nå er det bred støtte på Stortinget om å fordømme Russland, sende våpen, sende penger og stille opp for våre venner i Ukraina. Og så håper jeg snart kan si at Norge har sluttet seg til enda en sanksjon, og at vi også har et reelt havneforbud for alle russiske skip. For vi vil at Norge skal gå i front for sanksjoner mot Russland, ikke være en bremse. Venstre kommer til å fortsette å kjempe denne kampen for ukrainerne, men også for vår egen sikkerhet. Og så har jeg fått med meg at det noen som har blitt litt overrasket over at venstrefolk engasjerer seg så sterkt for Ukraina. Vi har blitt kalt tauka og krigshissere, og vi har blitt anklaget for å drive politisk spill. Men for meg så har Venstres støtte til Ukraina vært en selvfølge. Og til kritikerne så må jeg nesten spørre, er det overraskende at et liberalt parti står opp for et uskyldig folk som blir angrepet? Altså, hvis du er overrasket over at Venstre står opp for friheten i møte med undertrykkelse, hvis du er overrasket over at Venstre står opp for demokratiet i møte med diktaturet, ja, da kjenner du ikke Venstre, Norges eneste liberale parti.
Når vi foreslår å sende våpen til Ukraina, så gjør vi det for 20-åringen fra Kherson. Han trenger våpen for å frigjøre hjembyen sin. Og når vi fremmer forslag om å donere penger til Ukraina, så gjør vi det for ungene som har flyktet fra leiligheten sin i Kiev, fra venner, familie og skolekammerater, og de skal komme hjem til en skole med tak, fire vegger og lærere som er klar for å hjelpe dem. Og når vi ber regjeringen om å innføre et havneforbud for russiske fiskebåter, så gjør vi det for alle ukrainere. For når ukrainerne tar til våpen og slår tilbake mot russiske styrker, da kjemper de også vår kamp for frihet. De har ikke bedt om den kampen, men de tar den for oss alle. Ukrainerne, de svikter ikke oss, og vi skal ikke svikte dem. Og jeg vet at det hele Venstres landsmøte i ryggen når jeg sier at vi skal stille opp for Ukraina så lenge som det trengs. Det jeg veldig glad for å se. Kjære landsmøte. Den første presidenten I det uavhengige Tsjekkia, det var den liberale forfatteren Vaclav Havel. Og han sa, «En stat som nekter sine innbyggere deres grunnleggende rettigheter, blir en fare også for naboene.» Og han visste hva han snakket om. Havel var en kjent dissident I Tsjekkoslovakia. Og det ble han etter at Sovjetunionen invadert landet for å stanse liberale reformer. Og han skrev, «En stat som ikke har problemer med å lyve til sin egen befolkning, vil ikke nøle med å lyve til andre stater.» Det gjaldt for Sovjetunionen, og det gjelder for Vladimir Putins Russland. Putin prøver å herse med demokratiene våre, og gjør det til en svakhet at vi lar folk bestemme. Men I år har demokratiene vist sin styrke til Putins store overraskelse. Demokratiet mangfoldig, og den kan være ganske kaotisk. Og demokratiet dyrker uenighet og debatt, fordi det jo grunnlaget for frihet. Og diktatorer som Putin, de kan kanskje forveksle det her mangfolden og den debatten med svakhet, men det jo friheten som vår styrke, mangfoldet vår styrke. Det friheten som gjør økonomien våre sterk, den gjør folkene våre modige, og den gjør forsvarsviljen stor. Og derfor så må vi vinne denne ideologiske krigen for å sikre friheten. Og det på grunn av styrken I et fritt samfunn, at jeg helt sikker på at vi kommer til å vinne den krigen. Kjære landsmøte, det som nå skjer... Det at Putin straffer ukrainerne for at de valgte seg Europa. For 9 år siden så var Ukraina klar til å inngå en avtale med EU om frihandel og om samarbeid. Men etter enormt press fra Putin så valgte president Viktor Yanukovych å droppe EU og heller inngå en avtale med Russland. Folket gjorde opprør. De laget revolusjon. Ukrainerne tok til gatene, de fylte Maidanplassen, de veiva med blå og gule flagg. Både det ukrainske og det europeiske. Og Yanukovych, han flykta. Men Vladimir Putin, han aksepterte ikke at folket valgte seg Europa. Så han invaderte Ukraina, og han startet med Krim og Donbass I 2014. Men det var ikke nok. Han vil ha alt. Ukrainerne, de søker seg til Europa. De søker frihet og demokrati. De vil samarbeide med oss. Men Putin bruker vold for å stanse det. Og derfor så har Europa et særlig ansvar for å støtte ukrainerne. Putin vil ha alt, og han villig til å gjøre alt. Denne uka så sendte han missiler mot sivile mål I Kiev og mange andre byer. Han bruker frykt og terror som strategi. Han vil at ukrainerne skal frykte bomberegnet fra himmelen. At Europa skal utmattes gjennom struping av gassleveranser. Og at verden skal skjelve I frykt for kjernevåpen. Men vi... kan ikke la oss knekke. Og våre allierte må gjøre det klart at terrorstrategien til Putin ikke vil fungere. Vår støtte til Ukraina står fast. Og Norge må gå foran. Neste uke så skal jeg på Stortinget fremme vårt forslag til en langsiktig forpliktende plan
for å støtte Ukraina. Det inkluderer konkrete punkter om å donere våpen til bruk både I sjøen og I lufta. Men en langsiktig plan må også være en plan for hvordan vi skal stille opp økonomisk for Ukraina etter at krigen over. Og det her min utfordring til Anniken Huitfeldt. Europa lurer på hva Norge skal gjøre med våre enorme gassinntekter. Og mitt svar at den norske regjeringen bør ta en lederrolle I den felles europeiske dugnaden for gjenoppbygging av Ukraina. Og det arbeidet må starte nå. Og denne gangen kan ikke Norge sette seg I baksetet. Regjeringen må vise lederskap. Kjære landsmøte, hva vil våre unger si at var konsekvensen av krigen I Ukraina? Vi vet en del om hva de vil si I Sverige, Finland og Danmark. For nabolandene våre de har innsett at man trenger en ny tilnærming I en mer ustabil verden. Sverige og Finland har jo hele tiden stått utenfor NATO, men nå de på vei inn I vår allianse. Danskene de har tidligere valgt å stå utenfor EUs felles sikkerhetspolitikk, men I vår så var det en folkeavstemning om de skulle endre det her, og danskene de sa et klart ja til mer fellesskap. Og det skjer fordi at politikere har gått foran, vist lederskap og vært utålmodig. Tre kvinnelige statsministre fra søsterpartiene til Arbeiderpartiet har gått foran. De innså at løsningen på denne krisen det ikke å tviholde på gamle svar. Løsningen å gå fremover. Og kjære Sverige og Finland, vi ønsker dere hjertelig velkommen inn I NATO. Men I Norge så det stilt. Forrige gang vi hadde en ordentlig EU-debatt, det var da Boris Jeltsin var president I Russland. Og den kalde krigen var nylig over. Det var OL på Lillehammer, og Bettan representerte Norge I Eurovision. Altså, jeg har stemt I mange Eurovision-finaler, men jeg har aldri fått stemme I en EU-avstemning. I 1994 så var jeg 13 år, jeg hadde akkurat begynt på ungdomsskolen, og jeg laget ja-buttons på sløyden for å vise hva jeg mente om den saken. Ja, det litt nerd, men det var gøy. Men det har skjedd veldig mye siden februar 1994 og OL på Lillehammer. Det har skjedd mye siden februar I år. Og I år så har vi sett hvor viktig EU Vi har sett hvorfor Norge ikke kan fortsette å stå på utsida. Norge følger EUs sanksjoner mot Russland. Men vi ikke til stede når de blir vedtatt. Alle nordmenn blir påvirket av EUs energipolitikk, men ingen av oss med på å stemme over den. Landene I EU de svarer på krigen ved å jobbe seg enda tettere sammen. Og da blir det enda vanskeligere for Norge å stå utenfor. Nordmenn blir tryggere av et sterkt EU. Og alle vi som ønsker et sterkt EU må forplikte oss til å være med selv og bidra I fellesskapet, for vi må konfrontere de store utfordringene sammen. Verden har endret seg. Da må vi også endre oss. Og derfor så har Venstre foreslått å sette I gang en ny EU-utredning. Det forslaget skal behandles på Stortinget neste uke. Det lite som tyder på at vi får flertall denne gangen, men Venstre gir ikke opp. Og akkurat nå så vi det eneste partiet som tar denne kampen. Og mitt mål klart. Vi skal ha en ny utredning om EU-medlemskap, så skal vi ha en ny folkeavstemning. Den folkeavstemningen, den skal vi vinne, og Norge skal endelig bli medlem av EU. Nå jeg nesten ikke bra som Lars Vaular. Kjære landsmøte. Landets dårligst skjulte hemmelighet, det må være at Jonas Gahr Støre for et norsk EU-medlemskap. Jeg tror ikke at statsministeren var spesielt fornøyd da EU-lederne samlet seg rundt møtebordet I Brussel for å vedta sanksjoner mot Russland, mens han samlet norske journalister
i en hotellbar like ved og ventet på resultatet. Og jeg vet at Støre forstår at Norge hører hjemme i det europeiske fellesskapet. Men hver gang han blir spurt om EU-spørsmålet, så sier han bare at det ikke er aktuelt. Men Jonas Gahr Støre, du er ikke politisk kommentator, du er statsminister. Hvis du mener at norsk EU-medlemskap er det beste for Norge, ja, da må du jo jobbe for det da. Og hvis du mener at vi må ha en skikkelig debatt om EU-medlemskap, så må du starte den debatten. Jonas Gahr Støre, du har bedt om å få lede dette landet. Da må du lede. Kjære landsmøte. Det er ingen politikere som drømmer om å drive på med krisehåndtering. Ikke jeg heller. Og da jeg ble kunnskapsminister, så hadde jeg jo selvsagt håpet å bruke tida på andre ting enn bare å håndtere pandemi. Mer tid på å hjelpe elever til å føle mestring og motivasjon i skolehverdagen sin. Men pandemien, det var krisen som dukket opp på min vakt. Utfordringer som jeg ikke kunne velge bort. Og politikere kan ikke velge hvilke utfordringer og hvilke kriser som må håndteres på vår vakt. Men vi kan velge hvordan vi møter dem. Og vi skal huske på det da, når ukrainerne risikerer livet i kampen for demokratiet. Det er ikke en byrde for norske politikere om å håndtere situasjoner som dette. For det betyr at vi har makt til å gjøre noe med dem. Vi har ikke uflaks fordi vi er generasjonen som må stanse klimaendringene. Vi er de heldige som fortsatt har muligheten til å gjøre det. Det å ha ytringsfrihet, det å ha stemmerett, det å ha muligheten til å stille til valg, det kommer med et stort ansvar. Et ansvar for fellesskapet, for fremtiden til våre barn. Men det er et ansvar som vi ikke kan løpe fra. Og det er et ansvar vi tar med glede. For et fantastisk privilegium det er å leve i et demokrati. Vi kan forme vår egen fremtid. Vi kan stanse klimaendringer. Vi kan gi alle barn en god start på livet. Vi har muligheter som andre bare kan drømme om. Og de mulighetene de er større i Norge enn i mange andre land. Vår enorme velstand gir Norge et stort ansvar for fremtiden. Og aller mest tydelig er den velstanden i statsbudsjettet. Forrige uke så fikk vi se hvordan regjeringen møter utfordringene. Det kan oppsummeres med ett ord. Stillstand. I flere måneder så har Jonas Gahr Støre og Trygve Slagsvold Vedum advart mot et stramt budsjett med knallharde prioriteringer. Og jeg skal innrømme at jeg trodde på dem. At stramt, det betyr at regjeringen faktisk skulle prioritere de store utfordringene i vår tid. Men nei. Det de gjorde, det var å sette klimapolitikken på pause. Sette skolen på pause. Og virkelig sette bremsene på nyskaping i næringslivet. De økte CO2-avgiften, en avgift som vil kutte utslipp, men så reduserte de andre avgifter som vil øke utslipp. Og resultatet er stillstand. Til og med bussene står i ro med dette budsjettet. Og Vedum har til og med lagt fram et budsjett der skatten på fornybar energi blir høyere enn skatten på olje og gass. Så det som skjer nå, det er at de som produserer vannkraft, de avlyser sine investeringer, mens oljeselskapene de kjører på som aldri før, og det er nøyaktig det motsatte av det vi trenger akkurat nå. Denne regjeringen er ikke i stand til å ta et lite skritt fremover uten å ta et skritt tilbake. Kjære landsmøte, da kommer du ingen vei. Og bare se på hva de gjør med arbeidsgiveravgifter. Det er et av de mest næringsfientlige forslagene jeg noen gang har sett. Over natta så øker de arbeidsgiveravgiften med nesten 8 milliarder kroner. Og det er ikke rikfolk som betaler den avgiften. Det er bedriften som betaler. Og de må nå få budsjettene sine til å gå opp gjennom å kutte investeringer eller gjennom å si opp folk. Men regjeringen, de kan betrygge oss. Det er en midlertidig økning i arbeidsgiveravgiften. Men hvor midlertidig den er, det er det jo ingen som vil si. Ett år? To år? Vel, de har litt rett. Økningen er midlertidig. For heldigvis har vi valg hvert fjerde år, og det skal jeg love dere. Denne regjeringen er midlertidig.
Det är alltså det här Trygve Slagsvold Vedum kallar ett ansvarligt budget. Ja, vi treng ett ansvarligt budget, ett skikkelig ansvarligt budget. Vi ska bidra till att dämpa presset i ekonomin. Vi är nödt till att hålla oljepengebruken ned. För en av de viktigaste jobben vi har nu, det är att beskytta privatekonomin till folk. Särskilt för dem som har dåligst råd från förr. Denna krisen slår extra hårt för dem och det är grund till att frykta att det blir ännu värre. Och inte minst så må vi beskytta barn och unga. Akkurat nu så finns det många familjer med unga som trenger nya stövlar till novemberregnet eller bobblejacka till vintern. Och de kan inte bara öka skatten på näringslivet för att få sitt budget att gå upp. Barn ska alltid vara de sista till att märka att det är krisetida. Unga ska alltid vara överst på prioriteringslista till politikerna. Mer ansvarlig pengebruk, det måles inte bara i hur mycket pengar du brukar. Det handlar också om vad du brukar pengarna på. Och det är oansvarligt att sätta klimapolitiken på pause när tiden för handling är i färd med att renna ut. Det är oansvarligt att nedprioritera skolan när det haste att ge eleverna motivation och läring. Jonas Gahr Støre sa för budgetet blev lagt fram att många ville bli skuffade. Och jag måste säga att akkurat här har han helt rätt. Ja, jag är skuffad. Men jag har inte tänkt att dvela vid den skuffelsen för nu ska vi lag vårt budget. Och med Venstres program i bunn och med alla dock i ryggen så ska vi visa väljarna att det finns ett bättre alternativ till denna regeringen och detta alternativet är Venstre. Kära landsmöte. Vi skyller nästa generation en jordklode som är bättre i stand än den vi själv blev född på. Men vi vet att det blir vanskligt. I år har vi sett klimaändringarna och det är ett skrämmande syn. Mens franska älvar törkar in så flommar de över i Pakistan. Miljoner av människor har blivit ramma. Flera tusener är döda. Och det är de fattigaste människorna som är mest utsatta. Samtidigt så försvinner natur i ett skrämmande tempo över hela kloden. Dyrarter utryddes och vi gör stor skada på planeten. Ungdomarna följer med på vad vi gör. Och ungan är rädd för vad som sker med jordkloden. Och de förväntar att vi ska göra jobben. För de förstår att hvis inte vi klarar det så vill det vara för sent. Och de kommer till att döma oss för det vi gör idag. Och vi har en stor uppgave föran oss. Jag är inte naiv, men jag är optimist. För det är möjligt att utveckla ett näringsliv som kutter utsläpp. Det är möjligt att bygga ett transportsystem som är grönt och moderne och som gör mindre kö och kaos i vardagen. Det är möjligt att stansa nedbyggingen av natur. Och vi vet att det är möjligt att ersätta kull, gas och olja med sol, vind och vattenkraft. Men då kan vi inte sätta klimapolitiken på pause? Då kan vi inte göra det dyrare att ta miljövänliga val. Vi har rätt och slett inte en enda dag att miste. Och då trenger vi en regering som går framöver, inte en som står still. Då trenger vi en regering med Venstre. Kära landsmöte. Det är någon som vill ha det till att energikrisen i Europa, den skyldes klimapolitiken. Men det som gjorde Putins gassgrepp möjlig, det var inte att vi hade för mycket klimapolitik. Nej, vi hade för lite klimapolitik. För världens politiker har gjort allt för lite för att reducera avhängigheten av fossil energi. Och det som vill ta oss ut av krisen, det är att göra Europa oavhängig av fossil energi och oavhängig av gassen till Putin. Och det jobbar EU med att få till och Norge kan bidra. Någon vecka för krigen så la regeringen fram sina planer för havvind. Själv så var de väldigt stolt. Men vi som såg på, vi blev ganska överraskade. För där tog de bland annat ett projekt som vår regering hade jobbat med, Sørlige Nordsjø 2, och så halverte de kapaciteten och så nektade de utbyggaren att sälja kraft till Europa. De tog projektet fra att vara lönsamt till att kräva subsidier från staten. Något av det vanskeligaste med klimapolitik det är ju att ta olönsamma klimatiltak
og gjøre dem lønnsom. Men det krever virkelig en helt egen form for selvskading å ta lønnsomme fornybarprosjekter og gjøre dem ulønnsomme. Og det her var til og med noe regjeringen var stolt av. Mindre fornybar energi til Europa, mindre klimakutt. Altså, i en situasjon der Europa skriker etter energi, så jo det helt grunnleggende usolidarisk. Europa taper på denne politikken, norsk industri taper, norske skattebetalere taper, men ikke minst klimaet taper på denne politikken. Og nå har de hatt mange måneder på seg, og kjære vene, det på tide å snu. Regjeringen må sikre full utbygging av havvind og øke produksjonen av fornybar energi til Norge og resten av Europa. Venstre vet hva som må til, og vi utvikler politikken for fremtiden. Derfor så fremmer vi den høsten her en lang rekke forslag for å få en langsiktig løsning både på strømkrisen og på klimakrisen. Vårt forslag vil få mer fornybar energi, få stabilisert strømprisene, få vekk unødvendig energiforbruk, og ikke minst få ned klimagassutslippene. Når regjeringen tom for ideer, da må opposisjonen stille opp, og det lover jeg at Venstre skal gjøre. Kjære landsmøte, jeg har ikke noe tro på at det blir fart på klimapolitikken før Venstre tilbake i regjering. Det skal skje i 2025, og nå virker det fryktelig lenge til. Men heldigvis så det lokalvalg neste år, og det viktigste vi kan gjøre for klimaet nå, det å gjøre lokalt det som regjeringen ikke vil gjøre nasjonalt. Bedre busstilbud, kutt av utslipp og stille tydelige klimakrav. Dessverre da, så gjør ikke regjeringen det enklere for kommunene. For i statsbudsjettet så kutter de i klimasats, en sånn støtteordning for klimatiltak i kommunene. Klimasats, det en sånn ekte venstreseier, som setter kommunene i stand til å bidra i klimakampen. Og det her et kutt som faktisk en aldri så liten skandale. Det tap for klimaet, og det tap for lokaldemokratiet. Allerede så det jo for mange kommuner som gjør for lite for å stanse klimaendringene. Men jeg tror at det kommer til å endre seg etter valget. For vi kan gjøre noe med det. Og neste år så det jo dere som stiller etter valg. Dere kan ta ansvar, dere skal ta ansvar. Og når dere kommer inn i kommunestyret, landet rundt, når dere blir ordførere, byråder og utvalgsledere, så vet jeg at dere kommer til å prioritere klima, få ned utslippene, ta vare på naturen. Dere kommer til å gjøre den jobben som regjeringen ikke gjør. Kjære landsmøte, jeg vil at mine to gutter skal vokse opp i et Europa i fred. I et trygt og demokratisk land. Og jeg vil at alle barn skal unngå de verste konsekvensene av klimaendringene. De skal få slippe å rydde opp etter oss. Jeg vil at alle mennesker skal få frihet og muligheter til å leve sitt liv sånn som de ønsker. Og det det her vi skylder seksåringen som jeg møtte på første skoledag. Og en forutsetning for alt det her, det jo at vi gir barn en trygg start på livet og en god utdanning. Vi kan være stolt av den jobben Venstre har gjort for elevene. Og på grunn av den innsatsen som dere la ned da vi hadde ansvaret, så har tusenvis av barn og unge fått et bedre utgangspunkt i sitt liv. Men vi har mer jobb å gjøre. Og etter å ha jobbet med skole i mange år, både som lærer, som lokalpolitiker og som kunnskapsminister, så har det blitt tydelig for meg hva det som det viktigste i skolen. Det handler om motivasjon. En søndag for ikke så lenge siden har jeg spurt Eiliv, min eldste sønn, «Mamma, hvilken bokstav skal vi lære denne uken?» Så da sjekket jeg ukeplanen. Da. Og så lyste den opp da jeg sa at «Denne uka så det E! E for Eiliv!» Og det var kanskje bra at det ikke var hjemmeskole med meg den uka, for da hadde den sikkert lært om E for EU, E for Erna, E for Elvestuen, eller E nøkktiltak i egen husholdning. Men den entusiasmen som jeg ser i han da, den ser vi jo i de fleste små barn på skolen. Når motivasjonen der, og når det oppleves som meningsfullt, så skolen et helt fantastisk sted å være.
Men vi vet at mange mister den entusiasmen på veien. Fra elevene går i 5. klasse, så detter motivasjonen for å lære nye ting. Elevene forteller at de kjeder seg på skolen. Og på ungdomsskolen så er det enda flere som mister motivasjonen. Og på videregående så ser vi at mange gir opp. Alle som har stått i et klasserom vet det her. Foreldre vet det her. Og jeg har truffet mange foreldre som har ungdommer som sliter. For noen så er skolen et strev hver eneste dag. Det er mange som sliter med å i hele tatt komme seg dit. Og det er tungt for foreldre å se at ungene sine har det vanskelig, samtidig som de vet at det er mange år igjen før de har et vitnemål eller et fagbrev i handa. Etter 2,5 år med pandemi, så fikk vi over 100 dager med lærerstreik. Og det betyr at det er mange barn og unge som har mistet verdifull tid på skolen sammen med venner og lærere de siste 3 årene. Og det får konsekvenser. Og kjære landsmøte, jeg er redd for at vi er på vei inn i en motivasjonskrise i norsk skole. Vi har lærere som vil slutte, og elever som blir stadig mindre motivert. Foreldre som er bekymret for ungene sine. Og kunnskapsministeren, hun følger situasjonen nøye. Hun vurderer tiltak fortløpende, men hun leverer jo ingen. Det er jo ikke lærernes feil. Lærerne i klasserommet, de gjør virkelig så godt de kan hver eneste dag. Og det er heller ikke elevens feil. Det er ikke noe galt med ungdommen vår. Dette handler jo om de rammene som lærerne og elevene jobber innenfor. Og det er det politikernes ansvar å gjøre noe med. Og jeg er helt sikker på at hvis vi skulle ha designet en skolehverdag fra scratch, så ville den ikke skjedd ut sånn som den gjør i dag. Vi ville helt sikkert tatt større hensyn til at alle barn er ulike. Vi hadde ikke tenkt at alle ungene skal ha akkurat de samme fagene, og tro at alle kan lære akkurat det samme på akkurat like lang tid. Vi hadde vært veldig mye mer opptatt av hva elevene faktisk lært, framfor å telle hvor mange timer de har i hvert fag. Lagt til rette for mer tilpasset opplæring, mer valgfrihet. Og jeg tror ikke vi hadde tenkt at lærerne skulle gjøre så mange forskjellige oppgaver på skolen. Jeg tror heller ikke at vi hadde delt opp skoledagen med først litt SFO, så litt skole, så litt SFO. Men kjære landsmøte, det som er veldig fint med å være liberal, det er at jeg aldri tenker at ting må være sånn som de alltid har vært. Og vi kan skape en bedre skole. Men det er ingenting som tyder på at en kunnskapsminister fra Arbeiderpartiet kommer til å gjøre det. Og det er i hvert fall ingenting som tyder på at en forsknings- og høyere utdanningsminister fra Senterpartiet kommer til å gjøre det. Og når vi vet da at de to partiene til sammen har 279 av 356 ordførere i dette landet, så er det ikke noe rart at skole og lærere ikke prioriteres på budsjettene. Men heldigvis har vi et valg neste år. Og vårt felles løfte i alle kommuner, enten det er i Bergen eller Bodø, Haugesund eller Harstad, det er at Venstre skal jobbe for at elevene får den hjelpen de trenger, og at lærerne får den lønnen de fortjener. Og mitt eget lille sånn personlige mål med dette, da, det er at når Eiliv går i 5. klasse, så skal han fremdeles ha lyst til å sjekke ukeplanen hver søndag, fordi han gleder seg til å lære noe nytt. Kjære landsmøte, en dag så vil noen av dagens skoleelever holde taler om hva det var som skjedde i kriseårene på 2020-tallet, og de vil fortelle historien om vår generasjons politikere. Hva er det de kommer til å si? Og hva er det vi vil at de skal si? Jeg vil at de skal si at krigen i Ukraina var hendelsen som brakte Europa tettere sammen. At vi sto sammen mot diktaturet. Og jeg vil at de skal si at det var hendelsen som forandret nordmenns syn på EU. At vi styrket de institusjonene som sikrer menneskerettigheter for alle. Kjære landsmøte, vi må sørge for at mine barn kan si at Ukraina vant krigen mot Vladimir Putin.
Kjære landsmøte, jeg vil også at de neste generasjonene skal si at dette var tiåret der vi avslutta en meningsløs krig mot narkotika og slutta å straffe folk for å være rusavhengig. For kjære landsmøte, selv om Jonas Gahr Støre har lagt regjeringsplattformen i skuffen og sagt at den ikke gjelder i krisetida, så legger ikke jeg vekk Venstres partiprogram. Nei, det er mer relevant nå enn noen gang før. Og jeg vil at dagens elever skal si at vi var generasjonen som stansa klimaendringene. At vi moderniserte samfunnet, at vi utvida demokratiet, og at vi sikra tryggheten til alle, uansett hvem de elsker eller hvordan de ser ut. At vi styrka skolen, at vi ga alle barn en god start på livet. Jeg vil at de skal si at de har flere muligheter i sitt liv enn det vi har i vårt. Jeg vil at de skal si at vi tok Norge framover. Men ingenting av det her vil skje av seg selv. Alt krever at vi jobber hardt. Men vi lever i det landet som har det beste utgangspunktet for å gå foran. De som kom før oss, de sikret oss frihet og vårt demokrati. Ukrainerne kjemper nå for at deres barn skal ha de mulighetene. Og vi skylder dem som kommer etter oss at vi bruker det demokratiet til å skape en bedre framtid for alle. Tusen takk for oppmerksomheten.